Har du noen gang opplevd å 1. Være tom for teip? 2. Være tom for innpakningspapir? 3. Ikke ha tid til å gå på butikken fordi du har lest til eksamen hele uka? Og 4. Har en gave eller flere som skal gis til noen på en søndag? Enda på en søndag. Da har jeg et life hack for deg. Da må du... Oi! Sånn at du kan... Og så gir du det til dem. Og så tenker de, wow, du er ganske smart. Jeg klarer ikke å bli seriøst.